Fra lege til pasienter, din er sagt. Ingrid Evertsen, velkommen. Takk skal du ha. Tromsøverkja. Ja. Høy og lys. Du har et par tre historier, vet du jo. Dem er vi kanskje på blå resept. Ja, nå er jo ikke jeg så opptatt av sånn bystyrepolitikk som han Mjøs er. Men jeg synes jeg er veldig opptatt av dialekter og hvordan folk kan herse med hverandre. Og, ja, ja, det vet vel du som er fra Vangsvika. Ja, du har vært mye ærta, hva? Men det som jeg skulle fortelle, det var en historie om en fiskeskipper fra Sifjorden på Senja. En traust mann. God råd, mye penger. Han eide til og med ligningskontoret. Da har man bra god råd. Veien og alt. En snill kar. Så var han ute på fiske med guttene. Og en av guttene ble syk. Han tok seg av guttene. Han hadde visst en forståelse. Syns synd i dem. Så kom de til Harstad, og der gikk skippen. Du, jeg glemte å si, gutten hadde fått brokk. Hvor hen? Ja, det regnet med det var akslene. Lyskenbrokk, kanskje? Jeg er ikke så god nedantil, men akslene var... Ja, de sa det var akslene. Ja. Ja da, fiskeskipperen går i land i Harstad, inn på apoteket. Ja, god dag. Og dama er ei lita nybada, lita, i kvit. Ja, hva det skal være? Ja, du skjønner, en av guttene er blitt syk. Ja, sa hun, hva kan jeg hjelpe med? Ja, helt alvorlig. Det var pungbind. Og dama, hun skjønte hva det var, for hun skjønte det var suspensorium man var ute etter. Men det er det med dialekten. Så sier han, har de pungbind, eller har de ikke pungbind? Ja da, vi har bare et pungbind. Du, hvilken nummer skal det være? Ja, flira, huttetur, du er pinet, det er tullet. Vi har aldri hatt nummer på ballene i Sifjord. Ja, det er den med dialekten. Ja.